9 hours passing, how long will it last? Said the man with a plan and a gun in his hand. He's scared but prepared, it might be as he feared. Are they still in control and safe behind the wall? Det er ikke like bra som deg, men jeg prøver. Ja, men kjære deg. Det var skikkelig gøy. Altså, hvor mange ganger har ikke jeg spilt den låta der? På en helt annen måte så kommer... Bettan fra Grand Prix 1985, for det er det forholdet jeg har til henne. Hun som sto der og rullet inn seieren for Norge. Står der og spiller med Varnavstram. Herre min hatt, det var skikkelig gøy. Ja, nå ble jeg stolt. Jeg tror det er den grunnen jeg er mest til å gjøre, for det er så mange ting som skal funke i ryggraden. Gitaren, teksten, energien. Men det gikk jo bra. Det var gøy.